Hei alle sammen, da vi kommer oss til oktober sitt prosjekt, Gid. Og det skal jeg vise dere nå. Denne gangen her så skal vi faktisk lage litt til- og fraloppe. Og en liten buks å ha med. Eller en eske, eller fin ting å sette den til. Det første vi får med, det Stickles. Den Stardust. Den har både blått og rosa rødt glitter i seg, så den blå og rosa. Jeg kan tenke på noen av Sticklesene, som er ganske like. Og det litt forskjellige farger på selve glittret. Så har vi litt blomster. Her. Vi har litt av en band, det samme bandet som vi hadde tidligere. Nå har vi det både i sølv og i rosa. Det et artig band å leke seg med. Så har vi med oss juletre fra Maja Rod. Vi har hjørnet fra Tim Holtz. Vi har gems fra Marianne Design. Så er det jo kjempefin. Jeg har akkurat brukt noen på den her. De er så fine. De gjør så masse ut av seg. Nydelige. Så har vi fra Little Bee. Det to sånn her, vi har plukket ut den. Det dem to. Du kan godt se på grunn av lyset her, men der. Så har vi selvfølgelig tags. 20 stykker, to forskjellige størrelser. Det dem. Så har vi fota, som vi sa vi skulle lage litt aske, eller en boks vi skulle stå oppi. Så her har vi fota til den, det fra Tim Holtz. Den kjempekul. Og to. Så har vi litt forskjellig pynt her nå. Så en liten snømann, litt metallpynt. Dem. Som ser så dem ser du. Og så har vi Peace on Earth, Happy Holidays, Tokens, Tim Holtz, Petaloo, det kjempesøtt, og litt mer blomster. Så har vi selvfølgelig litt papir. Maja Design, Vintage, Frost Basic. Vi har den i blå tonen, og den brun baksiden. Det et nydelig papir. Så har vi, jeg tror vi skal legge litt opp ned med meg. Så har vi den 7th of December. Rosa blått. Lyseblått. Dette 1. of December. Rund tone, men litt blått. Du ser det bare så vidt inne her. Blå tone. Så har vi englene. Det 8th of December. Blå og brun på baksiden. Days of December. Her har vi alle dagene. Denne kan jeg bruke til å lage en adventskalender. Så fin. Så har vi to vanilla fra Basil. Kartong. Og så har vi, ikke her en som snikker seg unna. Prøvde å gjemte seg en liten snøflakke. Så har vi to med kartong som vi ser her. Til å lage esker vår med. Da vi klart å starte, så da håper jeg at vi følger med, så skal vi se om vi finner kursen. Hvor smal og kursen vi skal lage esken vår. Ha snakket, Svein. Hei.